Japp. Så velkommen til Idrettshus i 2015. Det jeg hadde tenkt vi skulle gjøre i dag var først at jeg tar litt sånn generelt om kurset, og så tar litt om hva Idrettshus er, og hva som er, og presentere litt av idrettens egne regler, og si også litt om dette med andre typer regler som har betydning for idretten. Altså vi fokuserer jo, det ligger kanskje litt i ordet der, at vi fokuserer på juss som har betydning for idrett. Så skal jeg komme litt tilbake til hva jeg forstår med idrettsjuss etterpå, og litt hva som kommer på dette kurset her, for det er jo ikke alt som for så vidt kan kalles idrettsjuss som vi skal ha nå. Det var et litt sånn utvalg da. Men først litt om selve kurset, hva dere skal lære. Da har jeg egentlig satt opp der det som vel står i studiehåndboka. Og det dere egentlig på en måte skal lære er litt det der med å kunne bruke det vi gjerne kaller sånn juridisk metode på spørsmål. Og det man må finne ut da er jo, hva er juridiske spørsmål? Og hva er juridisk metode, hvordan skal det på en måte bruke juss på de spørsmålene da, for å finne et svar på et eller annet spørsmål som man har. Og da må man jo finne det som vi kaller rettskilder. Det er egentlig der man finner ut hva som er lov og rett. Vi skal si det litt enkelt, foreløpig i hvert fall. Vi kan si det litt mer komplisert etterpå. Og det er både innen da, som jeg nevnte, idrettens eget regelverk og andre lover og forskrifter, som vi kaller det, som har betydning for idretten. Det dere skal kunne på eksamen da, det er først og fremst å løse praktiske idrettsjuridiske spørsmål, så det hovedsaken på eksamen vil være en eller to praktiske oppgaver med flere spørsmål nedover. Noen ganger så har det vært også teorispørsmål. Som regel har det egentlig vært det. Det er noen ganger det ikke har vært det. Så jeg stilte spørsmål nede der. Hvorfor skal dere lære dette? Er det noen som kan tenke seg hvorfor man skal lære det? Ja, man bør i hvert fall ha hjelp av en jurist i en god del sammenhenger for at vedkommende vet da, hva slags rettigheter hva han bør kunne kreve, hvordan man bør utforme kontrakten, både for at det skal være det beste for han, men også for at det skal være innenfor for regelverket. Så det er et eksempel. Men juridiske spørsmål, det vil jo, jeg antar jo at dere, går alle på sportmanagement og dere? Ja. Jeg vil jo anta at dere tar den utdanningen for at dere skal jobbe med idrett i en eller annen sammenheng senere. Og noen ender opp med det ene og noen med det andre, en del kanskje i en eller annen idrettsorganisasjon, og der er det egentlig fullt av juridiske spørsmål i forskjellige saker. Både det også, altså man får klage på et eller annet, og vurdere det. Et idrettslag, om det vil være momspliktig for eksempel, det er masse jus der. Mye penger å spare for så vidt også, hvis man kan jusen ordentlig. Samme med skatt. Man kan komme opp i saker hvor en eller annen er tatt for doping, et eller annet sånt. Det er også de reiser juridiske spørsmål. En eller annen som har gjort et eller annet gærent, og spørsmål om vedkommende kan straffes etter idrettens regler, da. Først og fremst vil vi ta opp her, kan være sånne spørsmål. Da. Det er liksom, når man jobber med idrett, i hvert fall innenfor organisasjoner og sånn, så vil man komme bort i sånne type juridiske spørsmål. Så det er jo en grunn til å lære deg at i jobbsammenheng så vil man komme bort til det. En annen ting er jo at det er jo mye
spørsmål som kommer opp mer sånn generelt, kanskje sett i media, så er det stadig vekk forskjellige typer spørsmål knyttet til, eller juridiske spørsmål knyttet til, til idretten, og det er jo på en måte det å delta i debatten rundt rammeverket for, for idretten, så er det ganske lurt å kunne en del, del jus da. Og så er det det siste som er liksom toppen, er jo det at det, kanskje det er litt artig og, ja. Åja, oh, jeg var oppe på 360 og, og kikket. Åja, oh, ja, de kommer. Ja, ja, kjempebra. Jeg lurte litt på det. Jeg var borte og kikket i sted, men da var det noen som hadde misforstått rommet, men da hadde dere kanskje allerede stukket av. Jeg tenkte at det kanskje var det fordi vi bytta, som jeg har sagt til de her, vi bytta rommet nå litt i siste liten, for det var noen som har sagt at de ikke kunne være her denne gangen, for at det ble lagt ut, det, planen ble lagt ut litt grann sent på idrettshusen i år da. Og i stedet for å flytte på alle forelesningene, så tenkte jeg at vi kunne ta det opp. Så ble det dere blir tatt opp. Og da måtte vi ha dette rommet her, da, som har sånn type utstyr. Jeg har ikke sagt så veldig mye viktig til nå, da, så jeg har ikke gått glipp av så grusomt mye. Jeg har sagt litt om hva som var læringsutbytte, og så satt vi og drev og diskuterte litt hvorfor man skal lære idrettsjus. Og konklusjonen er at det er kjempegøy da. Så derfor. Nei, det var jo, vi har snakket litt om hvor at man kommer opp i den typen spørsmål i mange sammenhenger, både sånn jobbmessig, men også det altså delta, hvis man vil delta også i debatten rundt rammeverket rundt idretten, så vil det være mye juridiske spørsmål som kommer inn, og det kan være veldig nyttig å kunne en del om det i den av den grunn også. Jeg skal komme mye nærmere inn på dette, hva egentlig idrettsjus er, litt senere. Det er det vi skal ha til dere som kommer nå også. Det som skal gjøre i dag er også først nå en liten sånn innledning rundt hva vi skal lære og sånt i løpet av det semester her. Og så vil jeg gå litt mer inn på hva idrettsjus og hva jus er, og hva presentere litt idrettens eget regelverk. Bare å få ut et sånt hefte over Norges idrettsforbunds lover. Og litt andre regler også som står i det heftet. De temaene vi skal ta opp, det er, ja, først der er vel noe som dere er litt kjent med fra andre fag. Organiseringen av idretten. Men vi vil se på det på en kanskje en litt annen måte, en litt mer sånn juridisk måte, ved at vi går litt nærmere inn på grunnlaget for organiseringen, og går inn i NIFs lov da, og ser på det der. Så vi har om saksbehandling, både i straffe- og forvaltningssaker innenfor idretten, og da er det også idrettens eget regelverk vi vil se på. Det samme, men det er litt mer en sånn kombinasjon av idrettens egen regelverk og andre regler vi vil se på når vi ser på markeds- og medierettigheter. Altså hvem har rettighetene innen idretten, hvem har rettighetene til arrangementer, hvem har rettigheten til den verdien en utøver har markedsmessig, altså til å få sponsorer og så videre. Sånne ting vil vi se på der.
Og der er det regler i idrettens eget regelverk, men det er også sånn at de generelle reglene, de danner på en måte en ramme rundt de reglene. Så vil vi se på kontrakter, der vi vil ha en del først om litt sånn mer generell avtalerett, altså de reglene som gjelder rundt avtaler. Avtale og kontrakt, det er egentlig synonymer da, som gjelder som generelt. Men så å se litt på det i forhold til idretten først, men ha det litt mer sånn at dere forstår, prøve at dere forstår liksom det mekanismene i avtaleretten først. Og så vil vi gå inn på ulike avtaler innen idretten. Spesielt så vil vi gå inn på utøver- og treneravtaler. I tillegg til at vi vil bare snakket litt mer om disse markeds- og medieavtalene her under sponsoravtaler. Og så vil vi gå inn på arbeidsrett. Det har for så vidt litt sammenheng med det forrige der med utøver- og treneravtaler. Og da vil vi blant annet se litt på kontrakter for spillere, men kanskje mest på reglene i arbeidsmiljøloven som kommer inn her da. Se på straff innen først og fremst da idrettens eget regelverk om hvem som kan straffes etter det og hva de kan eventuelt straffes for. Og så vil vi mot slutten så vil vi ha om skatt og merverdiavgift både for idrettslag og for utøvere. Det som er pensum, det er den boka her, så den må dere skaffe dere fort som mulig. Den er fra 2012, det er muligheter for å så kjøpe den brukt, for så vidt. Og så er det, ja, om det er pensum eller hva det er for noe, du må i hvert fall skaffe dere denne her. Norges lover. Den får du lov til å ha med dere på eksamen også. Vi skal jo innom en del lover som står der, så den vil jeg anbefale at dere skaffer dere så fort som mulig, sånn at vi gjør oss litt kjent med den. Den nyeste utgaven som er kommet er jo egentlig denne utgaven her, da, som er fra 2013. En ny utgave kommer vel ikke før godt inn i dette semesteret her. Og uansett så synes jeg egentlig at det må være greit her at dere også har en litt eldre utgave hvis dere har mulighet for å få kjøpt det brukt eller lånt eller et eller annet sånt. Det er kanskje særlig på det siste punktet jeg nevnte med skatt og merverdiavgift at det skjer en del endringer, så hvis man jo eldre lovsamling man har, jo mer må man på en måte huske på at det her kan da ha skjedd endringer. Men så grusomt mange endringer at ikke det skulle være uoverkommelig, det tror jeg ikke det er. Så hvis dere har en fra 2011-2012, så skal det være greit. Så jeg har lagt ut en artikkelsamling. Den har jeg lagt ut på Fronter. Der det er litt sånn, det er egentlig litt mer sånn generell juss som står der da. Både om hva egentlig juss er, så står det litt sånn om arbeidsrett og litt sånn generelle avtalerett der. Og tatt fra litt sånn forskjellige bøker der det skal være sånn ganske sånn relativt i hvert fall kort og greit som står der. Og så er det et eget hefte om idrett og skatt. Det legger jeg også ut på Fronter etter hvert når det nærmer seg at vi skal ha det. Det står også i den boka her et kapittel om idrett og skatt, men jeg har lagt litt mer vekt på det temaet enn det som står i den boka her skulle tilsi da. Det er litt mer sånn oversiktsgreie som står her, så det er veldig greit å lese det også. Men det heftet vil være litt mer grundig da. Hjelpemidler til eksamen også, den lovsamlingen der, og så er det
det heftet her som er NIFs lovhefte, som dere kan komme og ta i pausen, et eksemplar hver. Det vil jeg også at dere alltid har med dere til undervisningen. Begge disse to vil jeg at dere skal ha med dere til undervisningen hver gang da. For det letter læringen ganske mye at dere kan sitte når jeg går igjennom, og andre som dere vil møte på det kurset her, gå igjennom regler, at dere kan sitte og så bla opp i reglene etter hvert og gjøre dere kjent med den der, ikke sant? For dere kan ha dem med på eksamen. Og da er det veldig greit å så, ja, helst mer enn bare ha sett reglene før da, når man prøver å kunne dem nøye. Og det gjelder også når dere leser i boka her, altså når det er vist da til regler i den boka her, at dere slår opp de reglene etter hvert som dere leser. Det lærer veldig mye mer av. Det var sånn som veldig mange, inkludert jeg, når jeg begynte på JUS. Jeg er jurist. Jeg heter Ole Anders Bøyen Folkeseth for øvrig. Glemte vel å presentere meg i begynnelsen. Når jeg begynte på JUS, var det veldig det at jeg begynte å lese, sånn som jeg vant til å lese sånn... det meste andre nedover. Og da var det liksom sånn at du hadde en litt sånn problem å skjønne helt hva er det egentlig jeg skal kunne etter dette her da. Når du begynte å lese samtidig som du fulgte med i lovsamlingen, så i hvert fall for meg så gikk det et litt sånn lys opp da, at det var noe litt annet, og da skjønte jeg tingene egentlig mye bedre. Sånn som å forberede seg med å lese og følge med i lovsamling og det der NIFs lovhefte der. Det vil være lurt, tror jeg. Bare litt om undervisningen. Bare ta så kan vise undervisningsplanen. Lagt ut på fronter der nå, både litt sånn her info om kurset først, det er litt av det samme som jeg har sagt nå egentlig. Litt om undervisningen og arbeidskrav, det har jeg ikke sagt enda, det kan jeg for så vidt si nå, at undervisningen det er jo sånn, lagt opp til en blanding av forelesninger og at vi har en del oppgaveløsning. Både at jeg legger ut oppgaver, og som jeg skal komme tilbake til, så er det også to obligatoriske oppgaver, eller jeg skal kunne må levere en av to oppgaver. Men i tillegg til det så vil det være litt sånn praktiske oppgaver i selve undervisningen. Og det er jo egentlig det å løse oppgaver, som gjør at dere virkelig liksom skjønner da, hva dere skal bli prøvd i på eksamen, og som gjør at dere, tror jeg, håper jeg i hvert fall, at dere skjønner selve faget. Da. Så det er først når man bruker reglene på noe konkret på en måte, at man skjønner poenget med dem. Da. Arbeidskravene altså, det er to oppgaver, og en av dem må være bestått for å gå opp til eksamen, og jeg vil jo anbefale veldig at dere gjør begge oppgavene. Den første oppgaven bør dere jo gjøre fordi, ja, dere bør jo gjøre begge oppgavene for at da blir dere jo prøvd i alt som vi, eller det aller meste i hvert fall som vi har gått igjennom på kurset. Og dere bør jo gjøre den første oppgaven, for dere bør tenke på at kanskje neste oppgave så vil det komme et eller annet i veien som gjør at jeg ikke kan levere den. Og den siste oppgaven, uansett om man har gjort den første, så vil jo den være litt mer omfattende enn den første. Så for å bli prøvd i alt gjør begge. Eller det meste i hvert fall. Som du skal se nedenfor der, så er det ikke bare jeg som skal ha undervisningen. Det er noen gjesteforelesere også. Tre som kommer fra andre steder enn skolen her, og en som er ansatt ved skolen her. For to av de som, det er de som kommer mest langveis fra. Det er fire utenfor skolen her forresten. Ja, men i hvert fall to av de som kommer mest langveis fra, så har jeg...
så er det bestemt at de skal være obligatoriske. De målet møtes opp på. Hvis de av en eller annen grunn ikke kan møte på den forelesningen, så må dere sende en mail til meg på forhånd. Så er det jeg på en måte som avgjør om det er en god nok grunn til å ikke være der. Men si fra på forhånd hvis de ikke kan være der. Ja. Og kurset det avsluttes med en 6 timer skriftlig skoleeksamen. Det er 28. mai. Jeg går litt inn på undervisningsplanen. Nå har jeg, håper jeg har gjort det riktig nå. Nå har jeg satt inn hvilket rom vi skal være på. Vi har blitt litt sånne nomader her, da, så det blir litt sånne forskjellige rom til hver gang. Så blir det godt kjent. Hvis det ikke er det fra før, så blir det godt kjent på det av og B-bygget. Så er det, i utgangspunktet var det jo sånn at vi skulle ha undervisning på onsdag og torsdag, 3 timer hver gang. Egentlig så er det jo 2+3 som er det vanlige i et 15 studiepoengskurs, men fordi dere har noen uker fulle med annen undervisning, så har vi kuttet ut undervisning i denne uka. Og så er det også litt med de som kommer utenifra, så vil det være litt lengre noen dager da. Så dere må følge litt med hvordan det er. Men undervisningen skal være på onsdager og torsdager. Den første uka her ser vi. Jeg har skatt opp litt sånn der om hva dere bør forberede før forelesningen første. Så det er veldig fint om dere leser det på forhånd. Da tror jeg dere får mye mer igjen for undervisningen. Da. Så uka, denne uka her så er det jo 3+3. Så det er vanlig. Uke 4 så er det ikke undervisning. Da tror jeg dere har fulgt ut annen undervisning. Og i uke 5 så blir det igjen onsdag og torsdags undervisning. Men den onsdagen der så er det et metodeseminar som er felles for juskursene på skolen her. Så det vil vare, vi skal legge ut program om det ganske snart, men det vil vare fra klokka 9 til 2 eller 3, litt avhengig av hvordan det programmet blir da. Så er det, vi har en litt sånn praktisk oppgave hvor vi gjør oss litt mer kjent med idrettens regel og regelverk og sånt i den torsdagen der. Det tenkte vi også skulle prøve den gangen der. Det er at vi prøver rent sånn praktisk og så stifte et idrettslag. Så ser vi på reglene rundt det da. Så prøver vi også å late som vi stifter et idrettslag. Den uke 6 vil det være avtalerett. Da vil det være den første gangen vil jeg prate en del. Den andre gangen så vil det være mer praktisk rundt dette med avtalerett. Da. Så vil jeg gå over på markeds- og medierettigheter. Det er på onsdag 11. februar. Det er det Erik Wold, som er advokat der i byen, som vil ha. Så vil det være litt sånn igjen, litt sånn oppgaveløsning rundt idrettsavtaler. Før Gunnar Martin Kjenner, som er advokat, spilleragent og redaktør for den boka her, for så vidt. Han vil komme og snakke om trener- og utøveravtaler. Så har jeg bedt han også om å snakke litt om regelverket rundt spilleagentvirksomhet. Der skjer det endringer nå, jeg tror det er fra 1. april, så jeg håper at han vil si litt om de endringene også. Det har jo vært litt oppe i media da, rundt spilleagentvirksomhet som du kanskje har sett. Så vil Åge Brekk, som er ansatt her på skolen, han vil ha litt om arbeidsrett. Det har jo sammenheng begge det
ting er om Gunnar Martin kjenner vil også si litt om arbeidsrett der, men om Åge Brekk vil kanskje fremføre det på en litt annen måte da. Og så neste gang der igjen er det også andre som kommer igjen. Det er Morten Jonsen. Han fra nyttår nå så gikk han over i et advokatfirma, men tidligere så har han jobbet i Norges idrettsforbund i mange år. Så han kjenner veldig godt dette fra innsiden. Han vil snakke, han har tre temaer. Det er 6 timer den dagen også. Om doping, idrett og straff og saksbehandling både i straffesaker og i andre typer saker som idretten har da. Så igjen så vil vi ha litt mer sånn praktisk rundt det som vi har lært den forrige gangen med doping og straffesaksbehandling, så vi har noen sånn praktiske oppgaver rundt det. Uke 12 er det ikke undervisning. Og så går vi over på skatt og avgift. Der vil Finn Lervik, han er også advokat her i byen, og driver stort sett med merverdiavgift og har hatt en god del saker rundt merverdiavgift i forbindelse med idretten. Derfor har jeg bedt han om å snakke om det. Så han vil ha litt om merverdiavgift først. Litt usikker på tiden på den. Det er ikke sikkert at den tiden går helt til klokka 2 den gangen. Så er det påske, og så går vi opp på idrett og skatt. Det vil vi ha i 2 omganger. Den ene går da mest på skatt i forbindelse med eller av utøvere, beskatning av utøvere, og det andre av idrettslag. Og som dere har sett her nå, det er en del forskjellige rom jeg skal være på, så følg med litt med der. Og der står også når innleveringsoppgaven blir lagt ut og når den skal leveres inn. Og dere vil få ganske brukbar tid på dem da. Er det spørsmål? Jeg har kanskje ikke sagt noe som er sånn grusomt vanskelig egentlig nå. Kommer. Skal vi se. Virtual from current page. Beskjeder og sånt som hvis det er endringer og sånt, det vil jo bli lagt ut på fronter, og det vil bli lagt ut en god del oppgaver og sånt på fronter, så følg med der. Det kan jo være sånn igjen at det kanskje er endringer av rom, for eksempel. Så det vil jeg legge ut der i tillegg til at det kommer jo da på timeplanen. Da. Også så er det skriftlig skoleeksamen 28. mai. Og jeg skal legge ut et eksempel etter hvert nå på en sånn oppgave, så ser dere hva det går i. Men det vil jo i hovedsak være en relativt 1 eller 2, eller kommer litt an på hvordan oppgaven er utformet, praktiske oppgaver. Og så vil det være teoretisk oppgave sannsynligvis. Da. Det er ikke hver gang jeg gir det, men jeg synes for så vidt det er litt dårlig å gi en sånn teoretisk oppgave, for det er noen av de emnene som du har som egner seg best i en praktisk oppgave, og noen som egner seg litt bedre å bli prøvd i en teoretisk oppgave. Jeg tenkte jeg skulle ta litt om hva, litt nærmere da, om hva dere skal lære. Og det er, altså hva er idrettsjus? Og først, altså idrettsjus består jo av 2 ting da. Det er jo idrett og jus, i hvert fall ordet. Og det er jo ganske lett sånn i utgangspunktet å tenke at idrettsjus, det er jus som har noe med idrett å gjøre.
Og det er jo helt sant, egentlig. Idrett antar jeg at de fleste av dere vet sånn cirka hva det er for noe. Det er jo avgrensningen av idrett, det er jo for så vidt noe som man kan diskutere, og det har jo vært diskutert om sjakk er idrett, og kanskje noen til og med mener at poker kanskje kan være idrett. Vi skal ikke ta så veldig mye rundt det egentlig da. Men det vi i hovedsak snakker om når vi snakker om idrett, det er idrett som er organisert i Norges idrettsforbund. Så det kan jo være en sånn grei avgrensning rundt det. Og så er det neste, hva er jus? Det er litt vanskelig da. Jeg tok opp det der. Det har vært ganske mye sånn i forskjellige aviser og sånt om Jim Solbakken. Det har vært tatt opp litt sånne her forskjellige saker. Det har vel kommet litt fra sånt engelsk fotballblad, tror jeg. Og han det er sånn, jeg kanskje kunne spørre dere om, er dette jus? Det som har vært oppe, har dere fulgt litt med, eller har sett noe rundt det? Er det jus? Hva sa det? Ja. Ja? Hva er det som er det juridiske problemet her egentlig? Da han karen der kanskje beveger seg utenfor, eller oppe i en gråsone. Ja. Ja. Og gråsona, det vil ofte være det som man sier om noe er lovlig eller ikke lovlig. Men det kan også betegne noe som er for så vidt lovlig, men som man allikevel ikke syns, at noen ikke syns er greit allikevel, av på en måte andre grunner, etiske grunner, sånne ting da. Det er veldig typisk juridiske spørsmål. Så han beveger seg jo veldig, altså selve virksomheten hans er jo i et juridisk område på en måte. Problemet er vel at det ikke er noe skikkelig regelverk. Jeg tror at de intervjuer jo jurister om, ja, om saken, og de kan ikke gjøre sånn at det er 16 år til deg heller, fordi at det er mange på et regelverk. Ja. Og det var egentlig derfor, det var akkurat på en måte litt som du er inne på der, det var litt derfor jeg tok dette eksempelet her, fordi at jeg vet ikke om han har gjort seg noe galt sånn i forhold til regelverket, eller jeg skal ikke egentlig ha noen mening om det er noe etisk eller uetisk i noe av det han har gjort heller, for så vidt. Men det som har vært skrevet rundt her er jo nettopp som du sier, at det er påstått at han har beveget seg i en gråsone. Og det er liksom et eksempel da på det der med at er dette jus, eller er det egentlig ren sånn etikk, altså et yrkesetikk for han da? Hvordan skal en agent oppføre seg? Og spørsmålet, og det er jo, reiser jo på en måte et annet spørsmål igjen, altså det holder ikke alltid kanskje, i hvert fall ikke sånn utad, og kanskje ikke sånn ellers heller, at man holder seg innenfor et regelverk, så lenge noen mener at det regelverket for så vidt er utilstrekkelig til å fange opp ting som mange mener er galt da. Men ikke så kan jeg egentlig henge ut han her og egentlig ta et eksempel hvor disse problemstillingene her er diskutert da. For da kommer vi jo til det neste spørsmålet her. Hva er egentlig jus? Og det som man ofte sier at jus er, det er læren om rettsregler og anvendelse av rettsregler. Og det som er sentralt da, nå sa jeg det ordet rettsregler to ganger, så antar jeg at de fleste har kanskje kunnet gjette seg til at det er akkurat det uttrykket rettsregler er litt sånn sentralt i forhold til hva som er jus. Og
Det er jo både det, hva er rettsregler, men også hva ikke, hva som ikke er rettsregler for så vidt. Og det er jo typisk sånn som man gjør når man må avgrense noe, man må finne ut hva det er, men for å finne ut hva det er, så må man på en måte også finne ut hva det ikke er. Og sånn, litt sånn generelt så kan man jo si i hvert fall to ting, sannsynligvis veldig mange flere ting om hva rettsregler er. Men en sånn litt vanlig definisjon på rettsregler, det er at det er regler som kan gjennomføres ved offentlig tvang. Altså regler som kan gjennomføres ved offentlig tvang, det vil si at for å få gjennomført et eller annet, så kan man gå til domstoler, eller man kan gå til politi sånn i sånne straffesaker og forskjellige ting, eller en domstol for å få fastsatt et eller annet, nabotvist for eksempel, er tre virkelig for nærme gjerdet, så kan man gå til domstolen og få det fastsatt. Og så er det litt det andre problemstillingen, er hvor finner man egentlig disse rettsreglene? Og da var vi jo inne på denne lovsamlingen her. Sånn formelt sett, og egentlig litt sånn reelt sett, så er det ikke sånn at rettsreglene står i denne boka her. Der står det en god del lover, men de lovene, sier man da, de må tolkes, og man må ta hensyn til andre ting, blant annet hva er de ment, de som har laget disse reglene, er det noe praksis rundt disse reglene og sånt, vi skal komme litt inn på det senere. Og det som kommer ut i enden, når man på en måte har tolket disse lovene er ferdig, det er det som er en rettsregel. Men for å også få avgrenset dette med rettsregler, så må vi finne ut hva som ikke er rettsregler. Og da passer det egentlig greit at vi tar en pause, så kan dere tenke litt på det nå frem til 9:45.